job's done. Greetings. Matpakke har altså valgt handdock-dekket sitt, som jeg tror kan gjøre det helt greit mot Notismus sitt priest-dekk. Vanligvis ville jeg gitt dette matchupet I favør av priest, men ettersom Notismus sitt dekk såpass control-focused, mange low-mana removals og så videre, så vil jeg tro at matpakke kan klare å vinne denne matchen dersom det går ut I late game. Foreløpig så ser vi ingen svar på hånda til Notismus til for eksempel en turn 4 Mountain Giant som kommer til å gjøre ganske mye skade på Notismus. Matpakke her spiller Urging Farcer, som hadde dødd til Attack for Explosive dersom Notismus hadde valgt å bruke den. Men det virker som han heller verdsetter å ha denne Explosive-shipen på bordet. Her kan Matpakke attacke Sludge Belcher og bruke Dark Bomb på Explosive Ship for å fjerne Notismus sin slime. Dersom han spiller Twilight Drake, så kommer jo den til å dø til Silence pluss attack fra en av Notismus sine minions. Men ettersom han coiner ut Dark Bomb og fjerner begge Notismus sine minions, så må I så fall Notismus bruke opp Holy Smite også. Kjempebra draw fra Notismus her, som gjør at han kan fjerne både Mountain Giant og Twilight Drake her med AOE-effekten fra Wild Pyromancer. Men vi ser at Notismus har veldig lite kort, og kortene hans neppe I stand til å deale med det matpakket kommer til å legge ut de neste turnsene, sånn som Sylvanas og Lotep og så videre. Jeg vil tro at Lifetap og enten Sludge Belcher eller Lotep kommer til å bli playet her fra matpakke. Ettersom Shadow World Pain nå koster 7 mana, så kan ikke Notismus spille Shrinkmeister Shadow World Pain combo. Så vi får se om han da eventuelt bare trader og healer opp minionsene sine. Notismus velger her å bruke Shrinkmeister allerede for å spare håpen til minionsene han har på bordet. Men han mister muligheten til å kombinere den med Shadow Pain eller Cabal Shadow Priest I fremtiden. Dessverre for Notismus så har matpakke 1 minion for lite til at han kan stjele en Mind Control Tech. Men vi får se om matpakke obs på dette og kommer til å sørge for aldri å ha mer enn 3 minions på bordet. Noe som jeg tviler på. Jeg tror at dersom matpakke får en fordel her, så kommer han til å legge ut ganske mange minions. Her kan han spille både Mountain Giant og Ancient Watch and Trash om han ønsker det. Det virker som om matpakke her obs på at Notismus kanskje har Mind Control Tech. Nå har Notismus brukt opp
Mind Control som er en av de få kortene som kanskje kunne snudd denne matchen her, dersom han hadde brukt den på en Sylvanas Windrunner eller lignende. Og ettersom kortene Notismus nå har såpass lite styrke I forhold til å clear board til matpakke, så vil jeg tro at denne matchen her allerede går I favør av matpakke. Det skal ganske mye til før Notismus skal klare å snu denne matchen. Matpakke her velger å spille Molten Giant for 8 mana. Han ønsker ikke ennå å bruke opp Sylvanas Windrunner. Stort sett så ønsker man å spille Sylvanas Windrunner på et board som allerede har minions på seg, slik at Notismus ikke kan bare bruke Shadow of Death for å fjerne den. I tillegg så sitter matpakke på en kombinasjon hvor han kan bruke Sylvanas Windrunner sammen med Shadowflame for å clear Notismus sitt board og stjele det som eventuelt igjen. Notismus skjønner at dette tapt og gir derfor opp, så vi får se hva Notismus da velger for å kunne slå dette Warlock-dekket til matpakke.